Har du noen spørsmål? Bruk hashtag Spør Kasper. Hei og velkommen til en ny Spør Kasper. Og i dag så har vi fått også ganske mange spørsmål. Dessverre får jeg ikke talt med alle, men la oss starte. Første spørsmålet er: hva er din største drøm innenfor ditt yrke? Det er litt vanskelig, altså. Om jeg skal snakke om yrke innenfor yrke når jeg driver med YouTube, eller om det er yrke når man driver med freelance som film og reklame. Vi kan begynne med film og reklame. Vi kan ta de to tingene. Ikke at yrket mitt er så veldig med YouTube, men la oss tenke litt der. Det som har vært gøy hvis jeg hadde drømt... Jeg har veldig lyst til å dra til utlandet og filme. Og få oppdrag i utlandet og... Ja, se filmen dokumentar i Sahara for eksempel. Det har vært veldig gøy. Jeg har egentlig ikke noe stor drøm. Det har jeg dessverre ikke. Jeg tar som det kommer. Samme når det kommer til å drive med YouTube. Vi skal kalle det som et yrke også. Jeg tar som det kommer. Jeg har ikke noe drøm egentlig. Så beklager for at ikke det svaret var noe veldig bra, men jeg håper du likte den for det. Kan du spille Minecraft med Truls og sånt? Minecraft er en av mine svake punkter. Det vil si at jeg kan ikke Minecraft i hele tatt. Jeg er ikke så veldig glad i Minecraft, men jeg hører også rykter om at Truls skal åpne en server som er åpen for alle, som heter Trulscraft, og der er det stor sannsynligvis at jeg kommer til å joine for å spille Minecraft og ja, prøve å lære meg å spille og lage episode av Minecraft. Hva syns du om Spillpappa? Spillpappa er en fantastisk herlig fyr. Han er egentlig veldig omtenksom. Han tenker på rett og slett alle og vil alle godt. Jeg syns det er egentlig veldig lett å bare si et ord for å beskrive Spillpappa. Det er fantastisk. Hva heter første kamera du fikk? Mitt første kamera jeg fikk var en Canon 450D. Jeg fikk det for over 5 år siden. Jeg husker ikke eksakt når, men jeg husker at det var min første speilreflekskamera. Ja, Canon 450D, det var ganske bra på den tiden. Fortsatt bra, men nå er det veldig dårlig, for nå har det kommet veldig mange kamera etter den tiden. Men det var mitt første kamera. Er det noe growlight spawn i Norge som du vet om? Nå bor jeg i Oslo. Jeg vet at i nærheten av det som heter Dælingen, som ligger nærme Grünerløkka, der har jeg sett growlight veldig ofte. Jeg har sett det daglig, så jeg må si at hvis du har lyst på det, så må du komme til Oslo. Dra til et sted som heter Dælingen, så er du garantert at du får en growlight. Venusaur eller Shard? Da må jeg egentlig velge Venusaur, fordi jeg synes den er søtere enn det Shard er. Nå klarer jeg ikke å uttale de ordene så veldig bra, så jeg beklager for det. Men svaret mitt blir Venusaur. Liker du det du gjør? Jeg elsker det jeg gjør. Fordi det er veldig morsomt å dra ut, filme, bruke masse tid. Det er greit nok å bruke min tid, men å komme seg hjem og redigere, noe jeg synes er gøy å gjøre. Men det som er veldig morsomt, det er at når jeg poster videoen ut på kanalen, så får jeg så sinnssykt mye bra respons av dere. Og det er det jeg digger med det jeg gjør. Hvilket redigeringsprogram bruker du? Jeg bruker veldig mye Premiere. Altså Adobe Premiere bruker jeg når jeg skal ta og redigere mine videoer. Ellers så bruker jeg et annet program som heter DaVinci Resolve, men det er mer hvis jeg skal drive med jobbrealitet. Så bruker jeg et annet program, men for YouTube-messig så bruker jeg Premiere Pro. Kan du spille noe annet enn Pokémon Go? Nå er det veldig mye Pokémon Go på kanalen min her. Det er litt på grunn av at jeg synes det er lettere å dra ut og filme en Pokémon-video enn å lage en vlogg. Fordi det skjer ikke så veldig mye spennende i livet mitt, sånn gjør at jeg kan vlogge hele tiden. Når det kommer til å spille noe annet enn Pokémon Go, så har jeg en liten variasjon mellom Clash Royale og et annet spill. Men jeg kommer ikke til å ha så veldig mye forskjellige spill ut på kanalen min, fordi jeg har lyst til å holde den titelen som er en vlogging, for dette kanalen her er egentlig en vloggekanal. Er du adoptert? Yes, det er jeg. Jeg ble adoptert da jeg var 3 år, og da kom jeg til Norge.
Jeg nå 28 år, så jeg har bodd i Norge en ganske lenge nå. Men det begynte med at jeg bodde i Sverige en periode. Jeg bodde i Sverige et par år, og så flyttet jeg ned til Norge. Ja, det var alle spørsmålene jeg hadde for i dag. Jeg håper dere likte å spørre Kasper. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag ta opp som jeg pleier å si. Kommenter nede her med hashtag spør Kasper og ditt spørsmål, så vil jeg prøve å svare på det. Og så har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da setter jeg stor pris på det. Så snakkes vi til en ny video. Ha det!